Vi blir spurt om å legge sammen 4 nideler og 11 tolvtedeler og å skrive svaret som et blandet tall. Forenkle svaret også å skrive det som et blandet tall. Så her har vi 2 brøker vi skal legge sammen, men vi har forskjellige nevnere. Når du legger sammen brøker, det første du gjør å sjekke nevnerne. Hvis de like, kan du legge sammen, men de forskjellige som disse, må du endre dem slik at de får lik nevner. Så må vi finne et tall som både 9 og 12 kan deles på. Og det vil bli fellesnevneren vår. Og du vil se hvorfor både 9 og 12 må kunne deles på det. Så la oss tenke på hva det tallet og det 2 måter å finne ut det vi kan kalle minste felles multiplum. Det minste multiplum av både 9 og 12 som felles. En måte å se på hva 9 kan ganges med og se om noe av det kan deles på 12. Så hvis vi begynner med 9 her borte, vi har 9, det ikke delelig på 12. 18 ikke delelig på 12. 27 ikke delelig på 12. 36, vel, det delelig på 12. Det 12 ganger 3. Så 9 går opp i 36, og 12 går opp i 36. Så vi vil skrive en fellesnevner. Så vi skriver 4 nideler som et eller annet over 36. Og vi skriver 11 tolvtedeler som et eller annet delt på 36. Nå, for å gjøre 9 til 36, må du gange det med 4. Så 9 ganger 4 lik 36. Du kan ikke bare gange nevneren med 4, du må gange telleren med det samme. Så ganger du telleren med 4, får du 4 ganger 4, som 16. 4 niendeler da akkurat det samme som 16 36-deler. Hvis du forenkler denne til 4 niendeler, deler du telleren og nevneren på 4. Så gjør vi det samme her borte. 36 12 ganger 3. Så vi ganger 12 med 3 for å få 36. Og om vi gjorde det med nevneren, gjør vi det også med telleren. Så 11 ganger 3 33. Sånn. Nå har vi skrevet om begge brøkene, så de har samme nevner. Begge nevnerne 36. Og da vi klare til å legge sammen. Hvis du legger sammen disse to, får vi 36, fordi vi betrakter deler av 36, eller brøker av 36. Og vi har 16 pluss 33 i telleren. La meg skrive ned 16 pluss 33 i telleren. Og hva blir 16 pluss 33? 6 pluss 33 ville blitt 39, og så har du 10 til, så det blir 49, så det blir 49 over 36. Nå kan vi forenkle det her nå. 49 kvadrat av 7, så det 1, 7 og 49 som faktorer. Den har 1, det en haug med tall, men de ikke delelige på 7. Så den i sin enkleste form, men det en uekte brøk. Telleren større enn nevneren. Så la oss skrive den som en ekte brøk, og for å gjøre det deler vi 36 på 49. Og hvor mange ganger går 36 opp i 49? Bare en gang, så det blir 1. Og hvor mye blir igjen? Hvis jeg deler 36 på 49 en gang, eller en gang i 36 36, så har jeg 13 igjen for å komme til 49. Så det 1 og 13 over 36. Og du kan gjøre det manuelt om du vil. Du kunne ville sagt 36 inn i 49. 36 går opp i 49 en gang. En gang i 36 36, og så trekker du fra. 9 minus 6 3. 4 minus 3 1. Du får en rest på 13. Så det svaret vårt. 1 og 13 36 deler. 1 og 13 36 deler.